det karma. Ja, det er litt karma det der. Halvparten karma, halvparten karma. Aslak, du sa du rekordet, ikke sant? Ja. Ok. Men, var ikke det den headshot, så vet ikke jeg. Gud, odlig, odlig, odlig. Men det vet ikke du da, var. Nei, det er et poeng. Aslak, skal vi rekorde sånn sjukt mye nå? Hæ? Skal vi rekorde sånn sjukt mye nå? Og legger ut gjennom natta? Jeg vet ikke, du vil laste ned Hitman Absolution også da. Det er kanskje derfor vi har sånn pink på sånn 240. Ja, det er faktisk en grunn. Tenkte ikke på. Jeg merker ingenting da, så. Nei, jeg merker ingenting da. Jeg merker ingenting, men det, pingen er høy. Du skal kill min, bitch! Au! Jævla puppet! Jeg skal drepe deg, du kan. Pupperteten din! Nei, ta deg genseren! Puppet! Død over puppet, død over puppet. Skål opp her! Nå er det! Du er i hvert fall ikke meg. Sikker? Nei. Ok. Egentlig ikke for å reloade. Åh, jeg har en sånn jævla puppete. What? Puppet. Bam, bam, bam. Hva nye fiende. Boobs! What? Kan dette av hva? Åh, jeg har en puppet. Puppa! Hvordan? Aslak, på meg gikk du inn veien! Ja, men jeg gikk ikke sånn vei da. Ja, men liksom, du scout inn veien! Gud, jeg suger. Nå kommer en sånn her midt i da. Yeah! Fuck you! Åh, oh, Gud! Hæ? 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 Balla! Balla, suppe! Åh, oh, Gud! Du spawner en kropp på meg! Ja. Det er sånn det går når du... Nei. Lover ikke bra! Åh, kolas! Men hva er det du har skjøt sånn inn i veien? Hva er det? Nei! Det er noe som feiler ikke dritt av. For et leven! Hva i... Åh, helvete, ta deg puppet! Kan vi bare kalle han pupp? Pupple? Jævla puppe. Jeg hater puppe! Gjør du? Ja. Åh.